Eriksson, MTAS, hvor den skal? MTAS må mot inn. Den her tar vi først da. Den har jeg så sikt på. Den borden rundt her. Hvor er det systemet? Open internet. Her er en til ekstra. Her står det SIP, og her står det SIP. Har vi ikke flere sipper? Ja, vet du. Men det går ikke det, for den skal gå mot PC. Et minutt er gått, fire minutter igjen. Den skal gå mot PC, for den må være ned mot der. Det er egentlig tatt, det er en sånn gevist. Spesielt, for den, den skal jo... Den skal ikke gå mot internett. Den skal ikke gå mot internett. Sip. Ja, det har jeg hørt. Sip. Den er jo greit. Det spesielt opp mot internett. Den her må jo være sammen med den der. Ja. Så det er en Alcatel-greier. Og her, så enten så er det sånn, eller så er det sånn. CSF-en skal ikke gå mot open internet. Den er jo midt inne i kjernen. Den kan ikke gå mot open internet. Da lar vi den være sånn, da. Og gjør den uansett det. Ok, men hvis den her MGC, kanskje da... Nei, den sitter jo fast her, det er mest den som passer. Ja, det er unnskyld. Men kanskje den går... Er IMS a piece of cake? Ja da! Ja. Vi holder oss til en leverandør. MTOS. Det var altså sikkert midten. Hva er ECN for noe da? Det er Alcatel. ECN, ja. TSG. Det er Open Internet. Okay, her er jo noe som står på siden. Som, MGC må være mot PSTN. Det er mot PSTN. Men det er jo to sider. Der, ja, vi har jo... Spørsmålet om de bordene indikerer hvordan det er sammen, uten at det er helling på hva som er. Megaco er jo bare mellom en. Det skal selvsagt være mot hverandre sammen. Da vi sikk, hva det går hen. Her er Eriksson MTAS i hvert fall, men nå har han... Så må vi ha en sånn der... Er det noen som har noe forhold til sikk? Eller jeg vet ikke. Jo, det er sikk. Det er sikk-kode i PSTM. SPC Open Internet og... Nei, 3 minutter. Nei, det gikk ikke. Jeg har ikke skjønt systemet, ja. Nei, ikke heller. Skal vi ha den verre der, da? Jeg vil da gå kun der til lønstre. Ja, det kan hende. Det var lurt. Ja, men det var en god idé. Nei, den, men hvorfor den der? Ikke det flere som har sånn det hørt? Vi skal gjøre det der. Hva sa du? Den skulle... Ja, det var rød strek nå. Jeg mangler jo... Her skal den strek, vi har mange litt hjørne her. Her er en strek. Jeg tror ikke det er så enkelt. Det kan ikke være så enkelt. Jo da, jo da. Tror du det? Ja, skal vi se. Den streken her, må jeg sette... Mange strek. Men altså, der... Den her kanskje... Men kan ikke den her stå lenger? Vi mangler et hjørne. Det går ikke denne. Det går speed opp, 1 minutt igjen. Det går ikke dette her. Den? Nei. Men den, jo, den må stå der. Ingen andre. Hvordan får vi plass til denne koppen her da? Det er jo noe markert her, hva som... Nesten. Men det er den her vi får plass til da. Vi må ha plass til der. Går ikke denne. Nesten. Hvis den tramper litt kraftig opp, så går det bra det her. Den må jo være mot Megaco, sånn, men det er et eller annet her som... Nei, det tar stemmer liksom. Hvorfor er det helt sikkert at den skal... Nei, der står Megaco der, og står Megaco der. Det er jo disse som skal snakke sammen. Men det er ikke mer gateway-kontroller, står det for. Ja, men det står Megaco der, det står Megaco der. Jeg trodde de skulle snakke sammen sånn. Det er mer gateway-kontroller. Men da må vi ha en sånn spiss oppover der.
Kanskje vi skal... Jeg begynner å skjønne hvorfor det er så mye feil. Men den var jo passet utmerket her hvis den hadde vært blant andre. Men kanskje passet ikke den oppover?